dag er det 1. desember 2011, og den nye veien og sykkelstien fra Vista til Tokke skole skal høytidelig åpnes. Og her står to representanter for skolen og holder i hver sin ende av snoren som snart skal klippes over, og Hilda Lise Vågslid, den nye ordføreren vår, skal foreta den høytidelige åpningen sammen med fylkesordføreren Terje Riis-Johansen. Det er med store hendelser som er med her i dag. I dag skal vi offisielt treffe den nye gamle sykkelvegen fra Tokke skole til Vista. Det er vi fryktelig glade for. Det er en stor dag, ikke minst for de fleste av de kompisene her som er skoleelever. Det er jo det som er den viktigste gruppa til at dette her blir gjort. Så det er ikke feil meg nå før vi sier nei når vi kommer i huset. Men kanskje vi fylkes ord for om vi sier litt før vi går på stave klippinger. Ja, det vil jeg gjerne gjøre. Gratulerer med dagen alle sammen. Dette er først og fremst en stor dag for dere som kommer til å bruke den gang- og sykkelveien daglig eller ukentlig. Men det er også en flott dag. Det er også lettere å holde seg da i aktivitet og bruke bein og sykkel i stedet for å måtte kjøre bil eller buss. Så vi skal si litt mer etterpå, men jeg har også lyst til å si akkurat det når vi starter, at i dag så er også jeg, på vegne av Telemark, glad på deres vegne, og jeg er glad på vegne av Telemark at vi har fått bygd en ny, flott gang- og sykkelvei. Da synes jeg vi skal åpne. Det gjør vi. Mange som venter på det her. Det er det. Ja. Da skal vi erklære gang- og sykkelvegen fra Tokke skole til Vista for offisielt åpnet. Oi, oi, oi. Vi stopper litt for å se hvor utrolig fint det er blitt. Er det laget en fin rasteplass med utsikt over elven. Og det er laget en tavle som viser hvordan det så ut her før, med de gamle bygningene som nå er revet. Og så er det ikke lenge før toget er fremme ved Samfunnshuset. Velkommen, Jeg sier på vegne av Tokke kommune, denne markeringen av
en stor begivenhet for dere og for Telemark. Noen har sagt at det kanskje den største samferdselshendingen i 2011 i Telemark. Om det ikke akkurat det, så vil jeg påstå at vi har hatt en offisiell øppning av den flotteste gang- og sykkelvegen i Telemark i hvert fall. Og kanskje vi landet det ikke langt ifra. For den synes jeg blir helt utrolig flott. Det er virkelig veldig godt. Og jeg vet at mange av dem synes det bare en fryd å lange eller sykle nå langs denne strekningen på dalen. For det har i mange år vært veldig skummelt. Det har vært en veg som har vært uttrykk som skulle veg, og som har gjort at vi har hatt faktisk skoleskyss i Tokke kommune der i mange år, på grunn av at vi ikke har følt at det har vært trygt å ha elevene til å ferdes langs den strekningen. Så nå har vi virkelig kommet i mål med et prosjekt vi har snakket om i mange, mange år. Jeg har vært med i lokalpolitikken i Tokke i flere perioder, og denne GS-strekningen der, eller den strekningen som vi ønsker at gang- og sykkelveget på, har vært tema i årevis. Men nå har vi kommet i mål med et resultat som veldig stolt av. For trygge skoleveger er det jeg håper mange har opptekt nå, og det faktisk det viktigste bak dette prosjektet. Nå har vi fengt en trygg og god skoleelev for mange elever, og det det som gjør at mange foreldre, og også skolen, føler en viss lettelse nå, tror jeg. Og kan slippe ungene på en trygg strekning. Men det mange andre som bruker denne gang- og sykkelveggen. Både små og store. Jeg nær nabo til sykkelveggen, og jeg ser at den blir flittig bruket. Hele Vikrun og hele Hegan er det folk som ferdes der. Zoomer hjem, zoomer sykler, zoomer jogger. Det faktisk en veg som de begynte å bruke lenge før de var halvferdig, vil jeg påstå. De klatret i store steiner og store høl, den teken de brukte nesten fra første spadetak, så jeg har tenkt at den hører veldig etterlengta. Så jeg har jo hørt flere som har sagt at nå er det mye tydeligere ute og gange på dalen. Jeg tror flere begynte å være ute og gjennom hele syklet, og da faktisk dette et veldig positivt tiltak for folkehelse. Så det noe som vi kan være litt stølt av. I løpet av byggeperioden så har det jo skjedd en del forandringer på dalen når det gjelder miljøet. Det jo både en del hus og bygninger som vi måtte bli rivet for at vi skulle få dette til. Og det jo selvsagt litt vemodig for mange. For mange av dem som har vokst ut og bodd på dalen i årevis, så er det jo en del av de bygningene som nå er vekst, som var på en måte litt av historikans. Tenker på Tønsberg-Bui, Pakk-Bui gjennom skålen, Mios-Mia og flere andre bygninger som nå er vekk. Men av og til er dette nødvendig, og resultatet av det har jo blitt veldig bra. Jeg har lyst til å skryte av deg som jobbet midt oppe i prosjektet. Du ser en del av deg stand hele i enden av salen. For jeg må si at jeg synes det har vært utrolig imponerende å se på måten der jeg rett og gjort dette arbeidet og samtidig greit å avvikle trafikk og slike ting på en så god måte. Jeg kører som sagt forbi den strekningen før eneste dag, og de er ikke mange ganger jeg måtte ha støttet opp og ventet det. Så jeg synes dere fortjener stor honnør for at det er løst på en så god måte. Det er mange som bidrar positivt til at denne gang- og sykkelvegen endelig et ferdig resultat. Alt fra kommunen til fylkeskommunen, vegvesenet, og ikke minst grunneierne langs strekningen. Dette et eksempel på at når alle positive krefter tør til, så blir det meste mulig. Så jeg skal ikke si så mye mer enn det, at vi gratulerer hverandre med den nye gang- og sykkelvegen fra Tokke skole til Risa. Fylkesordføreren i Telemark skal jo si noe på hvordan før jeg hang i det, så jeg har lyst til å slippe til Tokke skole. Ja, jeg er da leder i elevrådet på Tokke skole, og jeg har da fått i oppdrag å si gratulerer til alle sammen. Dette er en stor dag for både unge og voksne i Tokke, og for deg som tar brukene av gang- og sykkelveien. Og så en stor takk til kommunen for tilrettelegging av denne gang- og sykkelveien. Takk til, da skal
Hilde Alice, hun skal få en blom. Og så det til en mann som har gjort dette mulig, holdt på seg. Han har vært med og gjennomført dette resultatet da. Han var en utrolig flott gang, Grey. Takk til Åge Verpe. Gratulerer med dagen. Det her er en stor dag for Tokke, for Dalen, men det er også en stor dag for resten av Telemark. Om det er det største samferdselsprosjektet i fylket vårt i år, det vet jeg ikke. Og jeg håper jo egentlig at vi skal se mange andre store prosjekter også bli realisert. For er det noe vi vet at folk i fylket vårt er opptatt av, så er det å få gang- og sykkelveier, det er å få veier, det er å få bruer og tunneller. Det er noe av det som merkes mest i det daglige for den enkelte av oss, det er at det er enkelt å komme fra et sted til et annet, at det er sikkert å komme fra et sted til et annet, og at vi sånn sett synes det er ålreit å flytte litt på vårs. Og det tror jeg mange av dere tenker på nesten daglig, og derfor så håper jeg at vi skal se mange sånne prosjekter bli realisert fremover. Men i dag så gleder jeg oss over hva dere har fått det her på Dalen, og det mener jeg at dere må være stolte av, enten dere har vært prosjektansvarlige fra kommunens side, vært programmaskin, som et godt sted å være når dere ser at dere får resultater av det, og det ser vi her i dag, eller det andre som har vært involvert i det her. Gratulerer så mye alle sammen. Det et prosjekt som har størrelse i seg. Dels fordi at det en sykkelsti som på halvannen kilometer. Den har vi jo nå fått prøve godt, så vi vet også hvor lang tid det tar å gå, og hvor fin den er. Men som Hilda Lise var inne på, dere har rivet hus for å få det til. Dere har mått ervervet grunn fra ulike grunneiere. Dere har mått lagt om veien, og jeg hørte noen si til meg på veien mitt her, at hele fasaden mot elva har blitt helt annerledes og mye finere etter at de har fått gjort det her. Og dere har fått ordnet litt på vann og lagt nye ledninger i forbindelse med det her. Og så ser vi da gatelysa som også var på når vi gikk i dag. Og det jeg helt sikker på at bidrar til at mange får lyst til å bruke denne sykkelstien når det lyst og trivelig, selv på litt hustrige november og desember dag. Så vi vel må kunne si at det nå. Så har det vel også vært en liten bruløsning underveis her, som gjør at prosjektet enda litt større enn hva man kanskje tenker på det første. Jeg har bare veldig kort lyst til å understreke at sånne prosjekter som det her, og det dere har fått det her nå, det handler om flere ting. Viktigast så er trafikksikkerheten. Det at dere som bruker den veien her, skoleungdom, skoleunger først og fremst, får en tryggere skolevei, det viktigere enn alt annet. Trafikkulykker, farlige situasjoner, det noe av det som vi ser størst negative konsekvenser med i landet vårt, også i Telemark. Så enhver sånn situasjon som vi kan unngå, det verdt mye penger, og det verdt mye arbeid. Så det og blir det viktigste. Jeg helt sikker på at mange av dere, og mange foreldre, føler lettelse nå, når denne veien på plass. Men så handler det jo også konkret om framkommelighet. Det at det blir lettere både å kjøre bil og sykle og gå, ikke bare på sikkerheten, men rett og slett det å komme seg greiere fram. Det også et viktig argument for å få på plass sånne prosjekter. Men så har jeg lyst til bare å runde med det som Hilda Lisa så vidt var inne på, som går på tilrettelegging for bevegelse, fysisk aktivitet og det å holde seg i form. For det ser vi at kanskje særlig på de tiende året, hvor det litt mer tungvint å komme seg fram, så det mange av oss som blir litt for stillesittende, og som litt for lite i aktivitet. Det i ferd med å bli en av de store utfordringene vi har i landet vårt. Og jeg håper at vi i Telemark fremover kan bli veldig gode på å sørge for å tilrettelegge for aktivitet, bevegelse, og sånn sett at vi rett og slett holder oss litt i form. Så det jo sånn at hvis du skal trene, og hvis du skal virkelig komme i god form, så må du gå fram og tilbake på den sykkelsiden noen ganger. Men uansett, så det å bruke
beina bruker sykkel i stedet for å bli kjørt, det veldig mye bedre. Så jeg håper at også folkehelseaspektet, aktivitetsaspektet kommer inn, og at det her et bidrag til det. Så igjen, gratulerer så mye med dagen. Det en flott gang- og sykkelstid dere har fått det her på dalen. Det gleder jeg flere enn dere som kommer til å bruke den daglig. Takk. Gratulerer med dagen. Jeg her fordi Bjørn Håvard Olsen, som lensmannen her, han på politihøgskolen og tar lederutdanning denne uka. Ellers jeg ikke ukjent i Tokke. Jeg har vært lensmann her i perioder tidligere. Det sikkert ikke så mange av de unge som husker meg, men kanskje noen av de voksne kjenner meg igjen. Ellers jeg lensmann i Kviteseid, og jeg har jobbet i Vest-Telemark siden 1986. Så jeg godt kjent med kommunen og i kommunen i dette området. Og jeg gleder meg hver gang jeg ser at noen kommuner i stand til å prioritere trafikksikkerhetstiltak. Det veldig ofte at de vil skjøve til side til fordel for andre viktige saker. Men i dag kan vi konstatere at Tokke kommune